Ja, da har jeg klippet meg. Nei, ikke det, jeg har bare puttet det inn igjen. Halloisen, folks! Da er det på tide igjen med en dagbokvideo, og jeg liker virkelig å lage disse videoene her. Jeg synes det er så gøy, og cringe, og alt mulig på en gang. Men I don't care! I don't care! I don't care! Dette er dessverre den siste dagboken jeg har... Dagboken. Dette er den siste dagboka jeg har, og jeg har lest gjennom alle sammen, så jeg må prøve å finne flere når jeg skal til Gol neste gang, fordi jeg synes det er så gøy å lese gjennom disse her. Så jeg tenker at vi bare hopper inn i det. Det finnes mye gull og grav i her, så let's jump in the video! Dette her er fra 2007. Det er 11 år siden. Wow, det måtte regne ut. Det er 11 år siden, da var jeg... Da var jeg 13 år. Ja, jeg er så dårlig i matte. Fredag 21. desember 2007. Her skrev jeg veldig, veldig fint og sånn. Ja, det ble verre ute her, det var det jeg tenkte meg. Hei! Akkurat nå, faktisk med storbokstaver, sitter jeg på toget på vei til pappa. Vi skal feire jul sammen, og den 26. desember skal vi til syden. Åh, det her er det året ble matskiftet, tror jeg. Gran Canaria i Puerto Rico. Gleder meg masse til det. Jeg fikk åpne 3 pakker av mamma. Denne dagboken, og 3 penner, en Nintendo DS-spill, pusur, og til slutt en datamus. Til pappa har jeg kjøpt sokker og laget et lys, og en kurv. Wow! Håper han liker det da. Herregud, jeg liker at jeg skriver som om jeg skriver til en person. Så du vet, det er Guro, min aller beste venn i hele store verden. Jeg liker en gutt kalt Julian. Ok. Han har jeg møtt på nettet, men han er dritgrei mot meg. Englefjes. Men jeg får vel sette i gang og spille jeg da. Så skriver jeg mer i morgen. Ok. Julian. Julian var en gutt som jeg ble kjent med på, jeg tror det var Habbo, om jeg ikke husker feil. Habbo eller Power Babe, en av de plassene der. Så ble jeg kjent med en karakter som het Julian. Og jeg husker så godt jeg ble så dødsforelsket i Julian. Han var sånn typisk emo-gutt og sendte masse bilder av seg selv, ikke sant? På den tiden så hadde vi ikke Snapchat og Instagram og sånn, sånn at det var liksom bilder på en hjemmeside eller Facebook da, eventuelt. Jeg hadde jo ikke Facebook når jeg var 13 år. Nei, det hadde jeg ikke, så det var vel på sånn nettsider og MSN og sånn, da vi sendte bilder. MSN. Ja, så ble jeg kjempeforelsket i denne Julian. Han var typisk den emo-gutten som jeg liker. Jeg har alltid likt den rocka gutten. Med svarte skinny jeans og litt sånn kule tatuer. Altså, jeg har alltid likt den typen. Og jeg ble så forelsket i han, og jeg husker jeg fortalte om han til mamma, og mamma ble veldig sånn, ja, er du sikker på at det er han da? Altså, dagens ord, jeg ble catfisha. Tror jeg! Altså, jeg snakket med Julian for bare et par år siden, sånn at vi har holdt kontakten helt sykt lenge. Altså, jeg kjente Julian som Julian i 3 år eller noe, før jeg plutselig fant bilder av han på nettet under et annet navn, og så skjønte jeg ingenting, og så sendte jeg de bildene til han. Da ble han dritsur og bare, åh, hvorfor stoler du ikke på meg? Det er jo meg. Det er bare de som faker meg, blablabla. Så sier jeg, men jeg vet ikke, jeg har aldri sett deg på webcam eller noe som helst. Og så hadde han jo en Facebook-profil, husker jeg. Når jeg ble eldre, han ble sånn 16 år og sånn, så hadde han jo en Facebook-profil. Men han hadde sånn 3 venner der og sånn, så jeg bare, dette må jo være fake, men selv den dag i dag, så har han kanskje 20-30 venner på den siden. Han heter fremdeles Julian. Han fikk barn, som han oppkallet etter meg. Altså, det er så rart forhold det her som vi hadde. Og han poster fremdeles av og til ting på den Facebook-siden. Dette er 11 år siden, og han holder fremdeles på. Så jeg er veldig sånn, er det han? Eller hva er greia? For jeg tenker hvis han hadde faket sitt eget utseende, så hadde han vel sagt det by now, eller? Vi ble jo jævlig gode venner, liksom. Og vi flørta som faen, husker jeg. Og jeg var så forelsket. Men det, ja, det er historien om Julian. En liten storytime. Jeg vil si dagen etterpå her da. Lørdag 22. desember 2007. Jeg har vært i byen og shoppet XD. Det var da veldig voldsomt da. Skjerf, bukse, solbriller til syden, grisetøfler og øredobber, og kjede til skoleballet. Skoleball? Jeg har aldri vært på en skoleball. Jeg har vært på en skoleball en gang, og da gikk jeg i bunad. Yes! Stolt norsk! Gleder meg mest i sydenturen. Wee! Ja, jeg har spist 2 måltider i dag, og det var speilegg! Jeg har også laget en hjemmeside for meg og Guro og Elise. Jeg har laget hele siden selv. Stolt. Ok. Så kommer vi til lille julaften her da, 2007. Hei, når jeg våkna i dag, satt pappa på det andre rommet, og så jeg skulle komme inn og sette meg, så sov vi på skihopp. Ikke så veldig gøy akkurat, haha. Så satte jeg meg på dataen, og så noen timer senere reiste jeg og farfar til byen. Der skulle jeg finne meg lue og ring. Men fant
ingenting. Så når vi kom hjem igjen var internetten borte. Og den skal være borte hele romjulen. Hjelp! I morgen er det julaften. Yippie! I dag pynta jeg og pappa juletreet. Det ble ikke så fint da, som mitt og mamma sitt. Men det går bra. Jo, på fredag fikk jeg det bare kom på noe. Jo! Utropstegn. På fredag vite at den eldste katten min, Ajakos, hadde fått nyresvikt. Jeg begynte å gråte så masse. Åh, Jakob. Hvis han slutter å spise, må han avlives, og det vil jeg faen ikke. Har hatt han siden jeg var 3 år, men på tirsdag, tror jeg, så får han et spesialfôr. Håper han spiser det da, fordi han spiser bare bløtfôr. Er så glad i han, men må få nærmere beskjed. Må sove nå. Og det som er så trist er at Jakob, han var liksom den katten som jeg og mamma var mest knyttet til av de kattene vi hadde. Og jeg husker at Jakob ble avlivet et par dager før julaften, om jeg ikke husker feil. Men så ville ikke mamma fortelle meg det, for hun ville ikke at julen min skulle bli ødelagt. Så det var en veldig fin ting å gjøre av mamma. Utrolig trist når jeg kom hjem, men sånn er det. Nå kommer vi til den 24. desember, altså julaften 2007. Hei, nå er det julaften. Jeg satt på 3 minutter til Askepott og reisen til julestjernen. Jeg spiste grøt klokka 1. Godt. Det jeg fikk var sminke, undertøy og videokamera av pappa. Og jeg husker det videokamera. Å herregud, jeg filmet mye rart med det. Ikke sånn. Ja, som jeg skal filme med i syden. Haha, XD. Jeg brukte 5 minutter på å finne ut av hvordan jeg skulle skru det på. Vi spiste pinnekjøtt, og jeg fikk julestrømpe fullt med godis av pappa. Vi så på Ace Ventura-film. Den var bra, så nå venter jeg på pappa. Han er på do, XD. Nå kommer han! Vet du hva, jeg husker den julaften her så sykt godt. Det er faktisk en av de mest koseligste julaftene jeg har hatt, tror jeg, under oppveksten min. Fordi det var bare jeg og pappa, og det hadde aldri bare vært meg og en forelder på julaften. Og jeg husker hvor stolt pappa var når han lagde pinnekjøtt, og han hadde stelt sånn i stand, og jeg synes det var så stas. Så pappa, jeg vet at du ser videoene mine, og jeg vil bare si det at jeg husker den julaften så utrolig godt. Og du var veldig flink til å lage mat. Tirsdag 25. desember 2007. Hei, i morgen skal vi til syden. Kan nesten ikke vente. Jeg må stå opp 3:30 på natta. Uff, ja, vi spiste skinkesteik til mat i dag. Så pappa stelte stand. Og riskrem med varm bringebærsaus. Jeg spiste bare halve asjetten. Det var så mektig. Det var så mektig. Ordforrådet til en 13-åring. Hvorfor forsvant ordforrådet mitt? Flyet går klokka 7. Også innsjekningen begynner klokka 5. Pappa vekker meg 3:30. For klokka 4 kommer drosja og kjører oss til flyplassen. Jeg har pakket alt jeg trenger, tror jeg. Ja, men nå må jeg gå. Må ringe mamma. Ha det. Det er faktisk ikke så jævlig mange sider i den her heller, så jeg kommer til å lese hele grad. Onsdag 26. desember 2007. Hei, nå er jeg i syden. Wow, det er kokvart. Vi sto opp 3:30. Uff, det er veldig mye uffing i denne boka her. Så kom taxien og hentet oss, og vi kom på Gardermoen 4:30. Så flyet gikk 7, og innsjekningen gikk fint. På flyet var det veldig trangt, men det tok 5,5 timer. Så når vi kom på rommet, synes jeg det var topp, men pappa synes det var litt lite, kanskje. Spørsmålstegn. Fordi hver gang vi har rom, får vi bare sånne luksusrom. Men nå vil han ha et litt sånn annerledes sett. Fy dag. Det er sånn luksusrom, hører du det, pappa? Du var flink til å bestille rom når jeg var liten. Jeg så på det som luksus. Det var jo fint, vi har alltid hatt fine rom da, men jeg kan ikke huske det rommet her. Torsdag 27. desember 2007. Hei, i dag har jeg sola meg og blitt ganske brun. Litt da, XD. Har ikke så masse å skrive i dag. Men PS, vi sto faen meg og ventet 1 time på taxi. Fredag 28. desember. Hei, nå begynner jeg å savne folka hjemme. Mamma pluss kattene. Ajakos altså, den syke katten min. Håper det går bra med han. Det har jeg sola meg, men bada masse med Christian. Det er altså min fetter. Jeg fikk 20 euro av Randi. Hvorfor kaller jeg den Randi da, tanta mi? Jeg har kjøpt meg 2 håndklær og en himmellommebok. Wow. Sendt melding med Guro. Hun støtter meg, og hun er der hvis det er noe jeg trenger. Savner henne så vanvittig. Vi har vært ute og spist mat i dag. Jeg spiste kyllingfilet og ris. Men nå må jeg legge meg. Begynner å få vondt i armen. Ha det! Jeg tror det her er den sydenturen hvor jeg ble sykt matgifta. Lørdag 29. desember 2007. Hei, nå er det snart nyttår. Farmor kommer i natt. Ja, vi er fremdeles. Vi skulle også feire nyttårsaften, stemmer det. Farmor kommer i natt. Hun kommer klokka 1, cirka. Hehe. Akkurat nå sitter jeg på verandaen og skriver og venter på at pappa er ferdig i dusjen. Nå kom han ut. Vi har vært på stranda, og jeg og pappa skal snart i bassenget på hotellet. Nå er det litt senere på dagen da. Jeg badet alene, mens pappa tok en lur.
Og så fikk jeg sitte litt på internett. De har en sånn data med internett her nede. Så jeg snakket med Guro og Elise og Tiril. Hei, hei, hallo! 30. desember, søndag 2007. Hei, ja, i morgen er det nyttårsaften. Eller i dag er det egentlig den 1. januar 2008. Men skal forklare hvorfor. Den 30. desember var jo jeg jævlig syk, ja. Her kommer matforgiftinga. Om natta kastet jeg opp og masse fælt. Og så skalv jeg hele natta. Fikk ikke sove, våkna mange ganger, fordi, ikke sant, jeg og tante Randi var ute i byen, og så kjøpte jeg meg en is, og det var sikkert den som forårsakte at jeg kastet opp da, vet du. Har ikke mer å si. Da skrev jeg ikke noe mer spesifikt om det, men jeg husker den dagen. Fordi ja, jeg ble matgiftet, og jeg kjente... Alle sammen, altså det her var på kvelden. Det var mørkt ut, husker jeg. Og alle sammen satt på rommet til farmor og bare lo og bablablabla. Ikke sant, da hadde jeg den typiske voksenpraten et barn ikke vil være med på. Så jeg gikk ut, fordi at vi bodde på en måte. Det var sånn blokker rundt. Og så i midten så var det en sånn idrettsbane typ. Det var liksom, du kunne løpe der. Så var det en ballbinge, og det var bare masse barn. Ikke sant, det var ikke så masse barn siden, det var ganske sent. Men jeg var der, og det var i hvert fall 4-5 andre barn der. Og de barna, de sto rundt et sånn bordtennisbord, og så ble jeg så sykt betatt av en gutt der, husker jeg. Han var så pen. Ville bare stå og snakke med han. Og så husker jeg at jeg fikk så vondt i magen. Og så står jeg bare der, ikke sant? Og så kjenner jeg bare sånn, oi faen, det presser på. Jeg må prompe litt sånn. Så jeg stod liksom sånn og krysset beina for at jeg ikke skulle prompe da, ikke sant? Jeg bare kjente at, å herregud, er du matgiftet, så har du jo jævlig dårlig i magen, for å si det sånn. Så jeg gikk rundt sånne småfjerter, ikke sant? Og jeg bare husker, jeg kan ikke være her. Og synes sikkert det er kjempeteit. Jeg kan ikke stå her og prompe. Så husker jeg løp på rommet, og jeg bare helt jævlig. Uff. Det var tidenes avslutning på en fin sydentur, liksom. Men ja, det var slutten på sydenturen. Men ja, så ikke han igjen da. Markus, jeg skal bare spille ferdig en video, så kommer jeg ut. Tirsdag 1. januar 2008. Hei, nå er det 1. januar. Første dagen i 2008. XD. No shit. I morgen reiser vi. Jeg gruer meg. Men skal kjøre fly. Gøy. Haha, akkurat nå sitter jeg på benken på do. Fordi pappa skulle sove, så ja. Ok. Jeg har kjøpt svart neglelakk til meg og Guro XD. Ja, vi var tidenes emor på skolen, så... Nå har jeg pakket alt klart til i morgen. Onsdag 2. januar 2008. Hei. I dag kommer jeg hjem til Norge. Veldig kaldt, uff. Gleder meg til jeg får se mamma igjen, XD. På flyet kjøpte jeg hodetelefoner, så jeg fikk hørt hva de så på TV-en, XD. Jævlig mye, XD. Her, vet du, her kommer jeg hjem til mamma, og det står... RIP Ajakos her. Uff, for meg. Litt lenge siden. Ja, det er 7. januar, så det er bare et par dager. Men du vet den syke katten Ajakos, han er død. Han var syk, så vi måtte avlive han. Jeg gråter faen meg hver dag. Sitter og gråter nå også. Faen, vi hadde så mange gode minner. Hatt han siden jeg var 2 år nå plutselig. I sted var det 3. Jeg kan enda ikke tro at han er borte. Kom hjem til mamma, og så spurte jeg hvor er Ajakos. Og så sa hun trist. Så så hun trist på meg, og så... sa hun at han er død. Og så nikket hun, og det var forferdelig. Jeg skal skrive RIP Ajakos på alle sidene jeg skriver i dagboka. Her så er det en tåre, som jeg ringer rundt, og så står det FRA Ajakos, herregud. Uff. Nå er vi på neste siste side her. Torsdag 8. januar 2008. RIP Ajakos. Hei, Guro kom på skolen i dag. Har gledet meg til denne dagen i 8 dager. Jeg fikk 5- på norsk tentamen. Det har ikke skjedd så mye bortsett fra det. 5- på norsk tentamen. Hvor ble jeg mine norskkunnskaper, tenker jeg på nå. Mandag 14. januar. RIP Ajakos. Nå har jeg begynt på en ny bok som heter En stjerne faller. En hestebok. Har ikke hent så mye i dag. Kos. Yes, folkens, det var videoen. Jeg håper at dere likte den, og at dere har fått litt innblikk i hvor utrolig kul barn jeg var som barn. Håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og snakkes vi i neste video. Ha det!